Hei på deg! I denne filmen skal jeg prøve å vise deg hvordan du spiller inn en green screen innspilling. Og på en relativt enkel måte i programvaren Camtasia, eller også Camtasia Studio som noen kaller det. Dette en innspilling hos meg på hjemmekontoret. Og som kanskje noen av dere allerede klarer å se, så det jo en utfordring i forhold til lys. Det som nemlig helt avgjørende i forhold til kvaliteten i denne randen rundt kroppen min, det hvor godt jeg har lyst opp rommet rundt meg, og spesielt hvordan jeg klarer å drepe skygger med lys som kommer inn fra siden. I demonstrasjonsfilmen her nå så ser du at jeg har et lys her som går inn bak meg og en kontorlumpe der borte som går inn og prøver å drepe skyggene. Kanskje det blir litt tydeligere hvis jeg går litt lengre fram, men det ikke helt sikkert. Utfordringen min hele tiden at belysningen ikke god nok. Det jeg kommer til å vise deg at det ganske enkelt å lage en green screen innspilling via Camtasia Studio i software. Det betyr at jeg går med og fjerner ut bakgrunnsfargen bak meg og erstatter den i stedet med en gjennomsiktig farge som fremhever filmen eller bildet som ligger i bakkant. Man kan jo legge en PowerPoint, sånn som jeg valgte å bruke i dette tilfellet, som en utgangspunkt som viser bak hva som ligger der. Men vi har muligheter til å for eksempel også sette inn en film og plutselig forflytte oss til et annet sted. Nå skal jeg gå over til å vise deg teknisk hvordan jeg gjør dette her i Camtasia. Velkommen til programvaren Camtasia. Nå skal jeg vise deg hvordan jeg får til å fjerne denne grønne bakgrunnen. Jeg har spilt inn en film. Hvis jeg trykker på play så ser du den nå. Hvis du lurer på hvorfor jeg klappet akkurat i starten av filmen her, så skyldtes det at jeg skal kutte inn en egen bifilm som tatt opp fra mobiltelefonen min fra Sia. For å få synkronisert lyd og bilde i disse to videoene, så kommer jeg til å zoome veldig inn på de to filmene med denne zoome-knappen, og passe på at lydkurven for klappet ligger helt oppå hverandre for å få synkron lyd-bilde også på dette andre alternative klippet. Vi kan kalle det klipp nummer to, mens jeg fremdeles beholder lyden fra klipp nummer en som spilt inn i vanlig Camtasia. Så det vi skal gjøre nå, det som interessant, jeg kan zoome litt ut igjen, det ikke nødvendig å ha den så langt zoomet inn, det at jeg skal nå klippe vekk de tingene som ikke hører med i bildet, og passe på at det grønn skjerm bak hele meg. Så må jeg bestemme hvor stor jeg skal være. Da må jeg klikke på denne linja her, som representerer skjermopptaket, eller unnskyld, som representerer videoen, mens det nederste skjermopptaket. Nå drar jeg skjermopptaket større, unnskyld, videoen, klarer ikke å si det riktig, så drar jeg den bort til hjørnet slik at det grønne kommer på utsiden av skjermen, og så går jeg og velger dette symbolet her, som beskjæringssymbolet, og så går jeg vekk, sånn, og så passer jeg på at bare grønn bakgrunn i forhold til det som syns av meg i bildet. Vi ser allerede nå at det en skygge bak meg. Det fordi jeg ikke har nok lys på hjemmekontoret mitt, og dette kan jeg allerede fortelle nå at det kommer til å bli et problem. Så går jeg inn, og så går jeg på, og så velger jeg borte til venstre, så velger jeg muligheten som heter Visual Effects. Og så tar jeg denne som heter Remove Color, og så drar jeg den ned på videobildet mitt. Nå kommer det opp et verktøy for denne Remove Color-funksjonen i Camtasia opp borte til høyre. Det jeg nå gjør, det at jeg trykker på denne pil nedover for å på en sånn farvedråpe utvelger, og jeg trykker på denne her nå, og muspila mi blir da et valg å ta et utsnitt av en farge på skjermen. For dere som følger godt med, så kan dere se at her det noe mye mørkere enn hva det her. Så nå det egentlig å prøve å finne den gyllene middelvei og finne et sted som jeg velger det som den mest representative, både mørke og lyse delen av den grønne bakgrunnen. Jeg prøver meg her, og ser nå at jeg har et lite problem i forhold til
Øynene mine holder på å forsvinne, og vi ser også nede i høyre hjørne. La oss prøve en gang til, Ctrl Z. Jeg prøver meg en gang til, og prøver meg et annet sted. Se om det blir bedre. Det blir i hvert fall bedre i forhold til øynene mine, og det blir litt bedre her nede. Så det nå på tide å fintune. Det vil si at man kan prøve seg fram med å dra. Men det ikke veldig mye vi har å gå på her i forhold til denne gjennomsiktigheten. Jeg har vel funnet ut at for det belyset jeg har nå, så kan jeg prøve meg på 11% her på tolerance. Da ser vi at vi begynner å miste litt i t-skjorta min. Jeg går til 11, jeg prøver meg til 12. Der mistet jeg enda mer, og vi ser også at den der håndholderen jeg har i hånda der også begynner å forsvinne litt. Jeg prøver å gå til 13, og det blir enda mer problem. Jeg tror jeg velger å gå til 11 i denne filmen, selv om jeg ikke helt fornøyd med det. Jeg aner litt grønnfarge her, og jeg aner litt grønnfarge her nede. Men det får være. Nå setter jeg i gang filmen for å se litt hvordan det blir seende ut. I denne filmen skal jeg prøve å vise deg hvordan du spiller inn en green screen innspilling. Det jo på en måte ingen måte perfekt, men det brukende. Jeg skal komme tilbake med en annen film som jeg viser hvordan jeg gjør det samme i studioet vårt på Høgskolen i Østfold, som har en bedre belysning i bakgrunnen. Ingenting kommer til å være forskjellig da, annet enn at det bedre belysning både på meg og på bakgrunnen for å drepe skyggene. Og da vil du sannsynligvis se at denne måten å lage filmer på fungerer helt utmerket så lenge man har god belysning og en grei ensfarvet bakgrunn som du ikke finner som representeres på kroppen eller huden eller øynene hos deg, som rett og slett kan erstattes. Så skal jeg bare aller til slutt vise at jeg kan også legge til en annen ting enn bakgrunnen av denne videoen. Hvis jeg nå går, her ser dere at det track 1 og track 2, nå løfter jeg opp videobildet til track 3. For det sånn at det som ligger øverst, det det som syns først. Nå går jeg inn på det biblioteket som allerede finns inne i denne her, og da tar jeg Motion Background, og så velger jeg å putte inn en hvit bakgrunn akkurat i dette området som denne filmen var. Og nå vil dere se at der kommer filmen, jeg gommer min over bakgrunnen, så erstattes jo PowerPointen av dette her. Og det kan man bytte litt på og bytte litt inn og ut med å bytte eventuelt ut PowerPoint-bakgrunnen. Eller jeg kunne selvfølgelig spilt inn hele greia med en virtuell bakgrunn. Det vil se sånn ut som dette. I denne filmen skal jeg prøve å vise deg hvordan du spiller inn en green screen innspilling. Og til slutt så vil jeg jo bare si at det du må gjøre etterpå, det også først fil og så lagre prosjektet ditt, og etterpå det så eksporterer du til en lokal fil, og jeg pleier alltid da å lage det til en HD-fil, altså MP4 filformat, der jeg går inn og lagrer i dette formatet for å få høyest mulig oppløsning.